Jeg kan love deg at Magnus har ikke barbert seg i dag i hvert fall. Nei, det to dager. Bra ut i din vink. Bare følge, bare følge etter han med skjegget. Det klart. Er det første gangen, Mari? Yeah, boy! Velkommen til København. Jeg følte jeg var litt overeksponert. Over der til Scandic Palace Hotel. Det er rett frem, og så til høyre, og så kan jeg egentlig følge den veien som går til høyre der, rett frem, og så kommer jeg rett på hotellet. Trøtt. Jeg føler meg trøtt. Hæ? Bare filmer du det litt diskret? What a big man. Yes, da vi kommet oss til København. Dette hotellrommet her så praktisk anlagt. Fokuser da. At her kan du sitte på dass. Ja, mens du skyller. Du kan også pusse tennene mens du vasker håret. Quite frankly, du har ikke noe en valg, egentlig. Og det er fordi at når du setter på vannet i vasken her for å pusse tennene, så begynner det faen å dryppe der oppå. Ah! Jævla praktisk. Det er dag 2 i København. Ja. I dag tror jeg vi kommer til høydepunktet. Nordisk film i alle fall. Det er vel Danmarks Hollywood, vil jeg tro. Vi skal se på noen gamle filmsett og noen guideomvisninger litt og hvert. Så det skal nok filmes, ja. Nordisk film, der altså. Nå skal vi inn og se på nordisk film. Du var kanon i går, du. Jeg tok den for deg. Ja, da skulle du jo tatt mer. Pirr. Har du hatt det fint? Jeg har hatt det kjempefint. Så bra. Hva er det du gjør nå? Den var for liten til meg. Hva er det du kjøpte nå? Jeg kjøpte en kopp. Det var den. Den var sånn. Ja, men det var sånn den blåfargen på den t-skjorten var skikkelig fin, men den var ikke i butikken. Så jeg måtte bare tilbake hit for å se om det måtte være flere av den her, men det var sånn baby size. Ikke stjæl rampelyset mitt. Jo. Det er onsdag. Klokka er snart 7:30 på morgenen.
Resten av klassen festet ganske mye i går, tror jeg. Og jeg tviler på at noen av de er våkne nå. Nå er klokka 8.36. I går så var vi på besøk på Nordisk Film. Og det var i og for seg veldig greit. Men det var litt for mye museum. Det skulle ha vært mer filmteknisk. Altså det eneste filmtekniske vi så, det var et sånt der lydstudio hvor de spilte inn diverse lydeffekter og sånne ting. Og det for så vidt kurant nok. Eller så var det bare et museum med film. Og veldig Olsenmann preget den danske. Dere kan kysse meg så langsomt inn i... Jeg har jo selvfølgelig et bedre forhold til den norske. Helmann! Det var ikke helt det jeg ønsket meg, altså. Skal du si at den er jævlig? Men etter Gisle sin definisjon så er det en havtøs. Her har vi havtøsa, ja. Som du liker å si. Ja, som jeg liker å si. Ja, kjempeskjent. En lille havtøs. Åh, der fant vi en annen tøs på en benk. What? Må jeg legge sørt. That was a joke. I say it on camera, that was a joke. It wasn't, I don't believe him. Hei, som klokken! Ja, far han har gått seg litt bort. Han klarer ikke å finne dem han skulle ha et møte med. Og han har en kar som ligger avslint på badegolvet sitt. Han heter Sondre. Akkurat min kopp te. Nå er klokka snart 9 på fredag morgen. Fly går om 12 timer. Dette har vært en veldig interessant uke. På mandag for så vidt ingen planer før på kvelden. Et eller annet teater. Altså det er ille nok å forstå dansk. Og når de da skal snakke sånn teatralsk i tillegg. Det blir veldig godt å komme hjem, men det har vært en fantastisk uke også. Jeg lurer på om det er veldig mye bedre lyd med denne mikken på. Kan du jo bedømme selv.